har Fritidsmaraton, vi satser på ungdommen. Og det gjør Swix også. Kommer du på pallen I ungdomsklassene, kan du vinne et par Swix triaktonerstaver, akkurat de som Petter Northug bruker I World Cup. Vinner du ungdomsklassen I Havfjell Skimaraton, så vinner du avtale med Matsus, og du kan bruke Matsus Redline Ski I ett års tid. Dette det samme skinnet som Birkenkongen Erling Jevne bruker. Men det var noe mer også? Ja, det var jo det. Bliss, de vil også være med på laget, og kommer du på pallen, så vinner du avtale med Bliss og kan få briller etter fritt valg. Du kan få disse brillene. Eller disse, Eller hvilken som helst andre som de har I sortimentet sitt. Lykke til!